Hallo. Hallo, og velkommen skal dere være til Norske Talenter. Takk for det. Er dere klar? Vi er litt nervøse, tror jeg, men... Ja, men kanskje det hjelper å fortelle hvem dere er? Ja, vi er senskade. Senskade? Yes. Oi, hvor kommer det navnet fra? Vi trengte et navn som ja, definerer litt hvem vi er, tror jeg. Ja, hva skal dere spille for oss i dag? En rolig låt som heter Dødsangst. Senskade og dødsangst. Ja, det kan jo bli spennende dette her. Jeg tror rett og slett vi gleder oss til å høre dette her. Sett i gang, gutter! Og si at kjære senskade, nå lurer jeg på om jeg fikk en skade selv. Men jeg synes at dere er veldig samspilte, og så liker jeg utrolig godt den sangen. Det jeg liker med punk, at det tas opp tema som er litt rå. Veldig godt gjennomført. Tusen takk. Jeg synes at låta deres er råbra. Noen av dere tar litt mer i enn andre. Noen blir litt for mekaniske. Når sangen deres er så rå, synes jeg dere skal leve opp til den også der. Men råbra audition i dag. Takk. Må spørre om en ting, dere er fra Brumunddal. Er dere da en kompisgjeng som har begynt å spille i band? Vi er jo fortsatt en kompisgjeng, men han er jo fra Toten. Han er ikke kompis. Så, han har kommet på et senere tidspunkt, da. Ja, men det er grunn til at jeg spør at jeg ser en svakhet. Selv om dere er et bra punkband fra Brumunddal, så dere må ha enda mer energi. Jeg savner at jeg har kontakt, for det er gøy at du går bak til han, kameraten fra Toten, som ikke er en kamerat. Men det er litt kjedelig å se ryggen din sånn kjempelenge, for vi vil jo bli underholdt. Men kult, og takk for at jeg kom. Takk for det. Ja, da skal vi stemme. Mer guts, mer råskap. Jeg vil se dere igjen. Ja! Jeg tror det er noe veldig spennende her, altså. Dere får et ja fra meg også. Altså, det svaret jeg skal gi nå betyr at jeg aldri mer kan komme til Brumunddal og spille. For dere får et nei fra meg. Ja, jeg har jo litt i tvil, men... Det må få meg til å elske punk mye mer enn jeg gjør nå, så ja, der er vi. Tusen takk. Ha ha ha!